Ok, velkommen til APG Vlogs. I dag tenker jeg vi skal gå gjennom sikkerhetskontroll av motorsykkelen. Det da man kan få på oppkjøring for motorsykkel klasse A. Og kan også fungere godt som en sjekkliste for når du skal kjøpe deg en sykkel. Gjerne da brukt sykkel, så er det en del punkter her det er lett og, eller greit å vite om. Tror det er greit. Da starter vi med kort nummer 1 man kan trekke, som da er spørsmålet om tillatt totalvekt på motorsykkelen. Da må man låse opp baksetet hvor førerkortet eller vognkortet ligger 9 av 10 ganger, selv på sykkel når man da kjører opp på kjøreskolen. Da er det gjerne enten en nøkkelfeste, enten på høyre eller venstre side. Her finner man da fram vognkortet, og på kjøreskolen så er dette gjerne da bladd opp på riktig side. Og tillatt totalvekt på min sykkel står under tillatt totalvekt, 380 kilo. Spørsmål 2 på samme kort er hva man må tenke på når man laster sykkelen. Da går det på vektdistribuering, balanse og tyngdepunkt. Som da vil si, ikke last sykkelen din for høyt, så tyngdepunktet blir for høyt oppe. Og ikke last sykkelen for tungt på en side, så ikke ha en kassepils i boksen på venstre side og en sovepose i boksen på høyre. Common sense. Alright. Spørsmål 2, eller kort 2 man kan trekke, er en visuell sjekk av dekk og felger. Da skal man sjekke felgene og dekkene for synlige skader. Som sagt, visuell sjekk. Bare sjekk at dekkene er fine og hele, at det ikke er noen synlige sprekker i felgen, både foran og bak. Del 2 av samme kort er hva skal dekkdybden, mønsterdybden på dekket være. Og der er standarden 1,6, det samme som på bil. Det er det eneste man trenger å nevne. Vinterdekken er som på bil 3 mm, men det blir bare fleksing av kunnskap, ikke noe. Ok, kort nummer 3 man kan trekke er å kontrollere forbremsen for slitasje og skader. Da begynner man med en trykktest, bare for å sjekke at den tar når den er 2/3 inn, og at den tåler å klemmes inn. Videre så sjekker man bare da at ingenting er slitt. Følger gjerne kabelen fra forbremsen ned hele veien rundt, ned til da slitebremsen, at det ikke er noen lekkasjer, synlig slitasje, morkne ledninger eller noen ting. Sjekker at bremsen sitter som den skal, og så er det da også å sjekke bremsebelegget på bremseklossene. Det kan være vrient. Jeg ser det greit på min sykkel rett inn her, så har jeg oversikt over begge bremseskivene, og da er det viktig å sjekke at det er nok bremsebelegg. Da sjekker man også at skiva er hel og fin, at det ikke er for drøy kant her hvor bremseskiva sliter på skiva, og at det ikke er noen synlige skader i skiva. Del 2 av dette spørsmålet er om hva årsaken kan være for et lavt bremsevæskenivå, og da er det slitasje, altså lekkasje, eller utslitte bremser som er svaret. Og bremsevæskebeholderen sitter da her oppe på de fleste sykler. Så på min sykkel så sitter den her, og da skal den være under eller mellom minimum og maksimum, logisk nok når sykkelen står oppreist. Ok, da er vi på kort nummer 4. Da blir det det samme som på forbrems, bare med bakbrems. Samme her, sjekke trykktest. At bremsen tar, og at du kan legge press på bremsen. Og så kan du gjerne sjekke at den bremser, men det tar jeg for gitt. Og da blir det det samme her, at man sjekker kablene fra bakbremsen. At det ikke er noen synlige slitasjer eller lekkasje på bremsesystemet. Sjekke bremseskiva her også, og også bremsebelegget på bremseklossene. Ofte litt lettere å se på bakbremsen. Her sitter min veldig eksponert og synlig, men på andre sykler kan det være at du må lene deg litt ned på bakken for å se opp i bakbremsen. Del nummer 2 er hva som kan skje når man kjører med slitt bremsebelegg. Og her står det da for sensor at det er bremsevirkningen, det er logisk nok, og varmgang. Og at det også kan komme skader.
Man skal også kontrollere slitageindikator, står det for sensor. Det kan man gjerne se bort ifra på nyere sykler med skivebrems. For dette gjelder da kun bremser med trommel, så på eldre sykler. Da vil du ha en slitageindikator som man kan sjekke. Da er vi på kort nummer 5, som er å kontrollere lys, refleks og start- og stopprytter. Da går man egentlig bare gjennom hele sykkelen for å vise sensor. Da skal vi sjekke blinklys, både foran og bak. Ta det gjerne på en side av gangen, det er mest effektivt. Så sjekker man da bremselyset på forbremsen og på bakbremsen. Nærlys og fjernlys, i tillegg til å sjekke dødmannsknappen. Man sjekker også lydhornet, eller lydsignalet. Det gjør ikke jeg her nå, med tanke på at jeg har naboer. Og da er du egentlig good der. Så sjekker du også reflekser. Da er det en refleks bak på sykkelen. Og på en del nyere sykler så har du også reflekser bak og foran på forhjulet. De skal være hele, er det eneste kravet. Da er vi på kort nummer 6, og da er det å sjekke kraftoverføringen for slitasje, feil og skader. Kraftoverføringen vil jo da si drivkraften i sykkelen. Så det man da sjekker er slakk på kjedet, begge veier. Om det er noen synlige feil, skader på kjedet, og også om det er mulig å dra i kjedet. Så på min sykkel så begynner det å bli litt slitt, på tide å bytte ut etterhvert. Men det er det man skal kontrollere, og hvis man da kan se tannhjulene, om de har begynt å få en slitasje på seg. Men stort sett så ser alt dette fint ut, og kjøreskolen vil også gjerne passe på at sykkelen din er i kjørbar stand. Og da kommer det også på vedlikehold. Det er da smøring. Sjekk at det er smøring på sykkelen, og det smøres jo da bare etter behov. Det er det eneste man trenger å forklare. Da er vi på kort nummer 7, som er å teste motorsykkelens forgaffel. Det man da gjør, er en funksjonstest først. Sett sykkelen opp, støtt av, klem inn forbremsen, og så gi sykkelen et par rykk for å sjekke at demperen trekker seg fint og rolig ut igjen. Etter dette så sjekker du selve gaffelen. Da sjekker du gaffelbena. Jeg har en omvendt gaffel, så jeg sitter mine gaffler nederst, eller gaffelbena nederst. Og da sjekker du bare om det er noe oljelekkasje, og også om simringene som sitter her, eller pakningen er fine og hele. Og så er det da hva som kan skje hvis du kjører med lekkasje i forgaffelen. Faren er at det kan lekke olje ned på bremseskivene og skape nedsatt bremseeffekt. Og du kan også få wobble i demperne, at de ikke går ut og du vil miste, eller ja, få dårligere styreevne på sykkelen. Ok, da er vi på kort nummer 8, og det er da å sjekke hjullagret i forhjulet. Her skal du da sjekke etter slakk og ulyd. Måten du sjekker etter slakk er at du setter hjulet i låst posisjon, og egentlig bare tar i og sjekker om du har noe bevegelse i hjullagret. For å sjekke om det er ulyd i det, skal bare vise hvordan man gjør det nå. Da det er noe du kan be sensor hjelpe deg med. Og snur du sykkelen mot deg, eller styrer utover, tar tak i styret og drar sykkelen bakover med trykk. Da vil den kunne stå på støtta her. Da kan sensor stå og holde sykkelen sånn, mens du da snurrer på forhjulet for å sjekke om det er noe ulyd i hjullagret. Da er vi på kort nummer 9, som er å sjekke forgaffelens innfestning og opplagring. Det er litt samme basis som i stad, men her sjekker man da bare at gaffelen sitter godt festet hele veien ned. Og for å sjekke opplagringen, så gjør vi det samme som jeg viste i forrige kort, at man får vippet opp sykkelen. Lener jeg på den. Og her sjekker man da, svinger styret sakte tilbake og sjekker at det ikke er noe knip eller dødgang i styret.
Da går det også an. Da sjekker vi når du sitter på sykkelen at det ikke er noe løst når du kjenner på forhånd, for at det ikke er noe trykking eller løsede skruer deler. Hvis det er løst her oppe, så vil du kjenne en sånn liten klikkelyd, og dette er bare noe man kan stramme opp, da er det ikke nødvendigvis en slitasje. Og hva som kan skje hvis du kjører med et slitt styrelager, er at du får dårligere styreegenskaper, og at det kan gå i lås, eventuelt, hvis det er for mye knip. Yes, da var vi på kort nummer 10, som sannsynligvis er det letteste man kan få på førerprøven. Da skal man kontrollere hjelmen. Det du skal passe på her da, det er egentlig bare at hjelmen er fin og hel. Ingen synlige hakk, riper, skader, altså noe som kunne være i fare for integriteten til hjelmen. Også sjekke at visiret er helt og rent. Så det er en idé å komme med i hvert fall vasket visir på førerprøven. Da er det også greit å påpeke at den er godkjent, og e-merkingen sitter gjerne enten på remma eller et eller annet sted bak hjelmen. Spørsmål 2 er hvordan passformen til hjelmen skal være, og det er svaret at den skal være tilpasset ditt hode, den skal ikke sitte løst. Ok, da er vi på kort nummer 11, som er å sjekke motorens oljenivå. Da er det to måter dette kan være på, det kommer litt an på hva slags sykkel du har. Enten så har du en målepinne, sånn som på bil, eller så har du et måleøye som jeg har, er sånn. Det du kan gjøre er å be sensor om hjelp til å rette opp sykkelen, så man slipper å sitte og styre med det selv. Og da skal du bare sjekke at oljenivået i måleøyet er mellom minimum og maksimum. Hvis du har målepinne, så holder sensor sykkelen rett, mens du da skrur opp oljelokket, tar ut, tørker av pinnen, stikker den ned igjen, du skrur den ikke på plass, du dypper bare pinnen, tar den opp igjen og sjekker at oljenivået er mellom maksimum og minimumstreken på oljemålet. Da var vi på siste kortet, kort nummer 12, som er å sjekke sykkelens baktenter. Det gjør man da med først en kontrolltest, klemmer inn bremsen, og typ kjører to markerte jokk, kan man si. Ikke sitte og holde på sykkelen, det tjener ingen. Etter det så sjekker man innfestningen, for da at den sitter som den skal, og at det ikke er noe olje eller lekkasjer i bakdemperen, og den vil da sitte rett under setet på sykkelen. Og da er det siste spørsmålet fordelen med å kunne justere trykket på bakdemperen. Og fordelen her er at du kan justere den etter hvor mye vekt som er på sykkelen, og det kan også gi bedre kjøreegenskaper hvis du stiller inn bakdemperen riktig. Takk for at du så på dagens episode. Hvis du likte det du så, gi meg gjerne en tommel opp og abonner hvis du vil se mer utover. Så takker jeg for meg for i dag.